Ja, da skal vi prøve årets første drekte. Her er det ølet som jeg vet. Det var en som spurte etter. Her beger. Og dette er også litt info. Dette er faktisk også det ølet som all pils kommer ifra. For det oppringes. 1842-1843 er jeg ikke helt sikker på året. Jeg glemte jo. Det er 033 glass der. Eller ja. Litt større da, kanskje. 040 er jeg ikke helt sikker. Forsiktig skjenking i kveld. La oss ta rommet. Jeg synes god aroma. Jeg må si malten er malten er veldig fremme. Og det er jo selvfølgelig også hummer. Og det er jo ja, hvis det er tradisjonelt da, at de ikke har endret oppskrift, og det nekter jeg å tro da, så er det salshummer. Som også er tjekkisk. Ølet er brygget egentlig i pilsen da, i Tjekkia. Byen pilsen. Derfor navnet. Jeg synes jeg kjenner litt, også da at jeg sa at malten er der. Dette var et øl som maltsødmen, synes jeg er veldig fremme. Om de bruker den bryggemetoden, en av decoction, det er på engelsk, også at du tar ut en del av kornet, det faste i mesken, og så varmer det opp, kokt det bent ut. Og så tilsette i mesken igjen for å øke temperaturen. Det var sånn det ble bygget før man fikk nøyaktige temperaturer og sånt. Og det gir også litt farge. Fargen, nå ligger jo kameraet som vanlig. Dette er veldig lyst. Det er som en pils. La oss ta smak. Malsømmen er der litt, men ikke så mye som jeg synes på aromaen. Unnskyld. Men jeg må si det sånn. Bitterheten var mer framme på smak enn det var på aroma og så lukte. Et godt øl. Faktisk veldig godt øl. Så det her jeg er glad for at jeg har nå kan far på Coop Mega for jeg kjøper Coop Mega på føske unnskyld og så kan jeg kjøpe noen bokser til. Jeg var litt forsiktig det med før jul, det kjøpte før jul om at jeg kjøpte to for etter det der juleølene i butikkstyrke Dalsson Orange så var jeg litt forsiktig for jeg vil ikke kjøpe noe storpakning og så ha det stående og for at jeg ikke liker det så veldig godt eller at da ja det er ikke et øl man går til ofte da så terningkast på det her. Nå er dette et av de første pilsene
eller där pilsen bebrygga först då, eller utveckla som stil. Det var väl brygga nokka som minner om pils i Tyskland. Och historia påstår också att Gjära, som bryggeriet fick då de startade upp, var tysk Gjära. För tyskarna hade brygga lagerröl i massa år. Och också säkert något som idag finns. Med tärningkast. Detta är en stark saxar. Faktisk. Icke något. Och knap på. I det hela tatt faktisk. Så jag syns det är. Som sagt, jag är glad för att jag har funnit på Coop Mega. Och nu bor ju jag i Nord-Norge och utvalget av öl är enten väldigt lokalt eller så där. Ja, de stora. Och så några små. Lite info då. Och jag känner nog garanterat att köpa detta öl. Och jag menar drack det för en massa år sedan. Men jag kan ju inte sätta sig om det var. Hvordan det var. För det första då så drack man bara för direkt antagligen. Och för det andra så var det bara att köra aroma och smak och allt det där. Det var ett stort tema. Och nu kommer, detta är ju en halvliters box. Så jag kommer självfølgelig till att dräck döle. Resten då. Men jag kommer inte till att sätta dräcken en halvliters box på kameran, för då blir videon allt för lång. Så det var det jag har att säga om. Jag klarar att läsa pilsen. Och ur pilsen där. Och ur det. Men ja, där står det mycket på engelska. Jag beklagar att det inte är läst på boks. Men då kan du köpa det själv. För det är ett öl som vi vill inte ha några problem med. Det står lika ölstil. Och det var bra.